Da skal vi snakke om trykkforhold i luftveiene ved vanlig pusting, og også litt om hva som skjer når FRC reduseres. Vi skal ta for oss to figurer, hvor den ene tar for seg litt mer de statiske forhold i løpet av en respirasjonssyklus, mens den andre figuren mer da går på det dynamiske forløpet, altså trykkforandringer gjennom en syklus, og hvor vi da har en tidsakse på x-aksen her. Men vi starter da først ved det mest sentrale lungevolumet, FRC, hvilevolumet, så å si, etter et vanlig utpust. Og når vi bestemmer oss for å puste inn, så strammer vi diafragma, og dermed får vi et lite undertrykk i alveolene. Og det er det, den trykkforskjellen fra den omgivende lufta som fører luft ned i lungene. Og luft vil gå ned i lungene helt til det ikke lenger er noe trykkforskjell. Så sånn ser da inspirasjonsfasen ut. Det er, inspirasjonen varer så lenge det er et undertrykk i lungene. Så, og på dette tidspunktet da, har vi altså FRC pluss en halv liter. Nå er lungevolumet litt økt, og nå skal vi begynne ekspirasjonen, utpust. Og da slapper vi egentlig bare diafragma. Den går litt oppover. Og det forårsaker et lite overtrykk i alveolene, og det er det overtrykket som driver luft ut. Og lufta blåses ut helt til ikke lenger er noen trykkforskjell. Og da har vi fullført en vanlig respirasjonssyklus. Så har vi det som er saken, hvis vi ser på denne statiske trykkvolumkurven igjen, det er at i normaltilstand så puster vi fra et normalt FRC hvor alle luftveiene er åpne. Og i den bratte delen av kurven, altså der hvor det er lettest å puste, der hvor man får størst volumøkning av en trykkøkning, en økning i transpulmonaltrykket. Nå kan vi tenke oss en situasjon hos en pasient som for eksempel er sengeliggende etter en operasjon. Vi symboliserer det slik. Nå ligger pasienten. Her har vi et sidebilde, men det vanligste er å ligge på ryggen. Og på grunn av gravitasjonseffektene så vil da de nederst liggende luftveiene være minst. Og hvis man har en litt stor buk etter en abdominal operasjon, og da ligger, så kan man tenke seg at da lukkes disse nederst liggende luftveiene helt. De er altså ikke åpne i løpet av en respirasjonssyklus. Og det betyr at FRC, det volumen man har, det hvilevolumet, det er da redusert i betraktelig grad. Og det, da har vi egentlig tapt FRC, og vi befinner oss et annet sted på denne trykkvolumkurven. Og det at man befinner seg på et litt flatere område betyr at det er litt tyngre å puste. For da må alle de lukkede alveolene forsøksvis åpnes i løpet av en inspirasjon. Det krever litt arbeid. Vel så viktig er at en slik forstyrrelse, hvor deler av lungene er lukket i respirasjonssyklusen, fører til gassvekslingsproblemer. Så dette er ikke noe ønsket situasjon å være i. Og måten å bøte på dette når det gjelder da pasienter, det er jo mobilisering, få pasienten opp og unngå sengeleie. Men det er ikke alltid mulig. Noen pasienter er nødt til å ligge i senga for et litt langtrukket forløp. Og da må vi hjelpe dem slik at de kan gjenvinne sitt tapte FRC. Og en måte å gjøre det på er rett og slett
og blåse opp lungene, applisere et mottrykk. Blant annet ved hjelp av et apparat som kalles CPAP, kontinuerlig, som gir kontinuerlig positivt luftveistrykk. Da kan vi oppnå å vinne tilbake det tapte FRC, og da løfte respirasjonssyklusen opp på den bratte delen av kurven. Og da vil man både gjøre respirasjonsarbeid lettere, og gassvekslingen fungerer også bedre. Hva så med oss som har en normal FRC? Vil vi ha glede av CPAP? Nei, det vil vi ikke, fordi hvis utgangspunktet er et FRC som er normalt, og du appliserer da et kontinuerlig positivt luftveistrykk på det, så oppnår du bare egentlig å flytte respirasjonen oppover på kurven til et sted hvor alvolene er såpass utspilte ved begynnelsen av inspirasjon at du igjen kommer ut på en flat del av kurven. Så det letter ikke respirasjonsarbeidet for en som i utgangspunktet har et normalt FRC. Hvis dere søker på nettet, så er det vanligste bildet av CPAP-apparater dere vil se, det er de som lider av søvnapnø-syndrom. I helsevesenet så bruker vi, i hvert fall ved akuttilstander, postoperative tilstander, så er hensikten med CPAP å åpne lukkede lungeavsnitt og holde lungene åpne, vinne tilbake det tapte FRC. Men uansett hvilken person vi snakker om det er personer med søvnapnøsyndrom eller postoperative pasienter, så er pasientkomfort og det å prøve å tilpasse maska veldig viktig. Et viktig prinsipp er jo at den sitter tett rundt luftveiene for at den skal ha effekt. Så vi kan oppsummere denne forelesningen. Altså ved normal FRC er respirasjonsarbeidet lett, og små variasjoner i luftveistrykk fører til luft ut og inn av lungene. En reduksjon i FRC kan medføre økt respirasjonsarbeid og dessuten gassvekslingsforstyrrelse, spesielt redusert oksygenering. Og ved å applisere et kontinuerlig positivt luftveistrykk, CPAP, så kan vi øke FRC og vinne tilbake det tapte FRC og åpne avstengte lungeavsnitt.